såkalt nørder. Så hvis vi tar bort kunnskapen, da blir vi ikke det lenger. Vi er helt normale 14-åringer heller, altså såkalt nørder. Jeg hadde gått og ventet på at de skulle snart skulle bygge ut dette biblioteket, for de har så liten plass her nå. Så ble jeg jo skikkelig sint når de hadde tenkt å legge det ned. Da startet jeg opp og gikk litt rundt på skolen. Har fått 320. Såkalt nørder. Nørder. Briljante forslag og start. Såkalt nørder. Ja, vi var jo med på det begge to da. Såkalt nørder. Så veldig mange. Ja, men vi... Såkalt nørder. Vi skal jo leve i et kunnskapssamfunn. I storbyen sånn, så... Såkalt nørder. Bygda. Det er ganske mange folk her også. Såkalt nørder. Så hvis vi tar bort kunnskapen, da blir vi ikke det lenger.